Da er vinteren over oss for fullt, og det bærer ut på sjøisen. Hjertelig velkommen til Fiskeskolen. Isfiske er fantastisk morsomt, uansett hvor en fisker eller hva en fisker etter. Men på fjordisen vet en aldri hva som kan dukke opp. Og det øker spenningsnivået betraktelig. Vi har altså kommet oss ut på fjordisen. Tjokk og fin is og kaldt i luften. Lite snølag oppå isen. Helt perfekte forhold. Så da handler det om å bore seg et høl. Bruker dette isbåret her. Det er Tonar Buran R180. Det er altså 18 cm store høl det borer. Skal du fiske etter virkelig stor fisk, så borer du flere høl. Sager imellom. Men jevnt over, inne på fjordisen her, så er dette plenty. Fungerer på denne måten. Sitter båret ned til isen. Borer den hele veien gjennom. Så drar det opp igjen. Altid viktig å sjekke tjukkelsen på isen. Det har vi selvfølgelig gjort før vi gikk ut. Skraper vekk litt her. Ser vi her, 12-13 cm, det er plenty. Så får vi se om det er livlaget. Da har jeg og setter ut litt forskjellige stenger. Her har jeg egnet opp et Søvik Natural Bait takkjell, kjelloppater Nåstad. To kroker med litt forskjellige dingeldangel, egnet med sill. Og så er det et lodd helt nederst, dette slipper jeg ned og lar stå på bunnen. Da har du en krok som fisker helt nærme bunn, og en som fisker en liten meter over. Jeg bruker også disse elektroniske naffvarslerne. De fungerer sånn at når snøret blir dratt ut, da piper det. Da hører vi det godt over hele isen, nå når det er så stilt seg dette. Store kan, vi lager lyd. Gud, den smeller litt i isen. Kjenner at det lever. Deilig. Det har vært lite av det i dag. Men det er sikkert fordi jeg har flødd så vidt. Det har liksom vært på toppen. Ja. En småsei. Da har jeg satt ut tre stenger. Jan har vel satt ut 4-5 stenger. Så nå er vi godt dekket med snører som står. Fisker med frikoblede spoler og en nappvarslere, sånn at vi hører når det biter. Fisker vi alle vannlag, både høyt i sjøen og helt nærme bunn. Og så går vi i tillegg med hver sin stikke og pilker. Da. Til det aktive fiske bruker jeg en Lawson Ice Jigger stikke på 60 cm. Utstyrt med en Lawson Baitwinder 5 snelle i størrelse 2000. Fylt opp med 0,30 Lawson Powerflex Mono. Jeg bruker ellers en Søvik makrellhekle, egnet med små fiskebiter, samt en preytailrunner eller bladerunner i enden av snøret. Denne fungerer da som en balansepilk, blir stående rett opp og ned i sjøen, og når du pilker så danser den veldig fint opp og ned. Dette er veldig effektivt etter grådig mange av de artene som jakter pelagisk og i nærheten av bunn. Vel så effektivt som å bruke en sluk eller en liten pilk. Så på isen så er dette anbefalt. Så fiskes det jo selvfølgelig veldig lett. Ser jo nesten tullete lett ut, men det er veldig gøy å fiske med, og så er det en klar fordel å ha en kort stang når man skal fiske ned i et hull. Står du med en lang stang her og du får en fisk som virkelig flekser, da får du fort en utfordring. Her kan du i aller verste tilfeller stikke stangen ned i hullet hvis det trengs, hvis det er en stor fisk som sitter av gårde. Fisker med mono sånn at ikke snøret skal fryse inne på spolen. Det er lett for når det er så kaldt som i dag. Nå er det
rundt 7 minus. Helt stilt ute. Men jo nærmere du kommer kvelden, jo kaldere blir det. Så. Når du drar vannet opp ifra under isen, så legger det seg på snøret, så har det en tendens til å fryse i disse temperaturene her. Med breid så blir det pinnestift og vanskelig å fiske med. Derfor bruker vi mono så langt det lar seg gjøre. Man fint fiske med breid på isen også, når det er nullføre, eller en plussgrad eller to på dagtid i solen. Men jevnt over, bruk mono. Dra det godt av gårde. Se hva som dukker opp her. Dro grådig, men det er ikke store fisker. Det er makrell eller tagmakrell. Makrell, ja. Klarer en del. Dagens første for min del. Makrell midt på vinteren, det er jo helt etter boken. Selve fiskemetoden, den er veldig enkel. Slipper den ned til bunn. Går ikke veldig fort å få det ned når en fisker så lett som dette her, men ned kommer det. Ikke rare strømmen her som vi fisker nå. Par omdreininger. Litt opp fra bunn. Og så er det små pilkebevegelser. I og med at jeg fisker med mono, så må du ha litt mer bevegelse i stangen enn du trenger med den helt døde breiden. Den er på deg. Og kloss i bunn. Det kan jo fort være en knurr eller en vitting eller ja. Sei og lyr, de går i alle vannlag her. Tagmakrell har en tendens til å komme inn. Den står ofte litt høyere da, men blir vel ikke veldig overrasket om dette her er en knurr. Den er tallrik inn i fjordene våre, som vi vet. Som vi har vist i mange episoder tidligere. Den er også veldig vanlig å få på sjøisen. Med dette lette utstyret her må du alltid tilpasse hvor mye press du kan legge på. Det viste seg å være en lange. Det vil si, den ligner på lange, bare mindre, som vi pleier å si. Den her, den passer godt i et hotdogsbrød. Og da er det ikke rare langen. Men det er arten. Den første i dag. Bra dag går det her, ned på bunnen. Da. Påsefodd. Dagens første lyr. Tok på den nederste av krokene. Egnet med sild. Stengene som fisker passivt er låst Norwegian Heavy på 135 cm. Disse er utstyrt med låsen Atlantic Salmon og Preowinder Sneller. Det som først og fremst gjør isfiske på sjøen veldig spennende, både her hos oss og mange andre steder, det er jo det store artsmangfoldet. Enkelte fjorder inkludert her, så kan du risikere at det kommer inn stimer med stor sei. Da blir det selvfølgelig et helt annet kjør da. Trøndelag også, det er ganske vanlig i enkelte fjorder. Du kan fiske sei på 2-3 kilo oppover til 7-8 og kanskje enda større enkelte steder. Det er jo fantastisk moro da. Den type fiske på isen, det blir ikke så mye mer spennende enn det. Men det er ikke alltid det skjer. Tvert imot hører det litt til sjeldenhetene, i hvert fall så langt sør som her hos oss. Så her er det først og fremst artsmangfold som er det morsomme da. Derfor rigger vi ofte relativt smått. Stort sett hekler og mindre balansepilker. Små slep. Mindre oppheng vi bruker. Men ikke de aller største agnene. Så har vi jo selvfølgelig alltid noen litt større agn stående. Litt lenger ute i bakkene da, på litt dypere vann. Det hender at det kommer ganske stor fisk inn på testene her. Jan som går og tusler i bakgrunnen her, han har jo fått lange på 24 kilo her inne. Det er rimelig drøy kost. Men det er ikke vanlig da. Men fine matlanger oppi en 5, 6, 7, 8 kilo, det
får vi egentlig nesten hvert år det er is. Så det er sånn som man kan til en viss grad gjøre regning med å få da. Så man må tilpasse utstyret litt. De stengene som settes med større agn, de er rigget med kraftigere fortommer, sånn at de skal tåle eventuell påkjenning. Det som er gøy her hos oss er jo at vi har også lysing på vinterstid. Og man kan få ganske stor lysing på isen. Det drar godt av gårde når man fisker med en liten stikke med monosnøre. Det er et veldig fascinerende fiske. Men det som jeg holder på med nå, det er jo først og fremst etter litt mindre arter. Når det er sagt, så går det rett, så det er fin lyr og bra seier på denne måten også. Og da får du fight. Så vi får se hva dagen og kvelden vil bringe. I hvert fall gode muligheter for å få 6, 7, 8 forskjellige arter. En del fin matfisk, og kanskje en stor en også hvis vi er heldige. Fisk på. Fighter bra på. Ja. Dette her så er virkelig moro med isfiske da. Fisker utrolig lett. 60 cm isjiger. Knapt som en forlengelse av armen å regne. Så går det da på fisk. Her er det tagmakrell. For alle penger. Vi fighter godt på. To svære tagmakreller. Type 7-8 hekto. Virkelig flotte matfisker. Ekstremt bra sushifisk faktisk. Men også veldig god sagn. Så det er kjekt. En ny fisk på gang her. Cirka 40 meter dyp. Vi ser hva som dukker opp denne gangen. Det er en mikrolange i sted. Og så fulgte vi opp med en dublé med to tagmakreller. Det var en større fisk som gikk på og sleit av den ene opphengeren. Sånn som skjer når fisker drar mot hverandre. Da du ikke får gjort noe med brems og den slags ting. Vi ser hva som kommer denne gangen. Det var vår venn Knuren. Liten tasse. Alt i godt humør disse her. Rett i fisk. Bytter vi plass her. Gikk litt lenger utover. Litt fjords. Mer eller mindre. For å se om det var litt mer liv her ute. Så vi på sjøkartet. Fant en bratt skrent. Fra 30 ned til 45 meter cirka. Bare et par meter mellom første og siste koten på kartet. Det var tydelig at der var det bratt. Trakket vi ut her. 400-500 meter å gå, tenker jeg. Fremdeles fin tjukkelse på isen. 11-12 cm. Boret høl og slapp ned. Med samme utrustning. Og da smalte med en gang traffbunn. Se hva som står nede i skrenten her. Det har fått hvitting, tipper jeg. Men man vet aldri. 30-40-50 meter i fjordene. Det kan huse egentlig hva som helst. Vi får se hva som dukker opp denne gangen. Det er jo en nydelig dag som vi ser da. Vi ligger jo gjemt inne blant fjellene, så vi får ikke sol, men vi ser den i horisonten. Og så får vi fiske til. Men lange. Ok sådan. Ikke stor selvfølgelig, men grei lange. Da dro det på igjen her. 40 meters dyp. Og mono. Det er jo vanskelig.
og sika som faktisk henger her. Men det er i hvert fall motstand i andre enden. Men det er bedre enn ingen motstand. Begynner det å bli godt ut på ettermiddagen. Det er jo ikke så lenge til solen går ned. Fisk er ofte bra etter det er blitt mørkt også. Vi kommer nå til å fortsette litt inn i mørket også. Kjenner i barten at det nærmer seg 10 minusgrader. Godt fråse. Stor hviting. Hvitingen nærmer seg 1,3 kilo, da begynner det å bli bra. Den er vi fornøyd med. Det kjennes ut som en knur. Sikkerheten er jo veldig viktig når vi er på isen. Altid i høysetet. Borer oss utover. Denne gangen så var det jo tjukk og fin is helt inne med land. 12-15 centimeter hele veien utover. Så det går veldig greit. Men vi bruker gode isfiskestøvler. Vi bruker Torvi sine minus 45. Tjukk såle. Veldig god å gå på, sånn at du ikke fryser. Ikke blir gjennomkald. Bruker også flytedress. Og så kjører vi alltid isbeger rundt halsen. De funker sånn at du bare napper de ut hvis du er uheldig og detter uti. Klinker du ned i isen og kan trekke deg opp. Altid lett tilgjengelig, hengende rundt halsen i tilfelle det går galt. Så drar det her. Nå er det noe litt større, tenker jeg. Men den lyr fort, kanskje en sei. Ikke stor fisk i det hele tatt, men nok til at den hamret av gårde i hvert fall. Fighter på litt, det var ikke så bra det. Bra lyr. Dagens største. Noen kilo. Tok på en makrellstrimmel på 6 meters dyp. Det er kjekt. Små sei. Helt ned på bøen? Ja. Den er viktig. Ja, den dro godt. Det er ikke så mye fart igjen. Det er viktig. Det er jo en nylig kveld her nå da, men det er 10 minus. 10 minus på sjøis, det er kaldt altså. Men vi døtter på videre. Hamrer den går igjen her. Sitter den. En ny lyr. Bra trøkk i han. Jeg tyder på lyr. Fisker de jo helt oppe under iskanten. Bare noen meters dyp. Da blir det bra drag i. Sitter han av gårde. Da er det snøret. Fin fisk. Nok en fin lyr. Av gjerne. To stykker på samme sizen på kort tid. Det kan vi like. Da ble det egentlig en veldig bra dag. Vi har fisket godt så lenge det var dagslys. Så det er ute litt hen, og så en time inn i mørket så begynte det å bite igjen. Så det ble bra med fisk. 8 forskjellige arter, og
ganske mye bra matfisk. Flere OK lyrer og noen store vettinger. Så det ble et bra knepefisk her.